Og da er det siste innlegget fra førsteamanuensis på Sigurd Hilde fra IFS, eller Forsvarets høgskole, som skal snakke om et tema som flere har vært litt inne på, men jeg skal ta det skikkelig. Nordområdene og forholdet til Russland. Vær så god, Pål. Takk skal du ha, Ulf, og takk til NIPU for invitasjonen. Det er alltid krevende å komme sist når det har vært så mange gode innlegg før, så jeg vet ikke om jeg klarer å si så veldig mye nytt, men jeg skal i hvert fall si det på en annen måte. Dere har hørt om de lange linjene, dere har hørt om det multilaterale, om EU og NATO og det transatlantiske, om utenrikspolitikk, sikkerhetspolitikk, økonomi og mye annet. Og som titlen på foredraget mitt antyder, så møter Norge mange av disse her temaene her i nord, i nordområdene. Og det er da altså tema for min innledning. Jeg skal først klargjøre hva jeg mener med begrepene jeg bruker, altså Arktis og nordområdene, som jeg kommer til å snakke om sånn vekselvis gjennom, men de betyr forskjellige ting. Så skal jeg dykke litt i Arktis og nordområdets betydning, både før, altså historisk, og nå, før jeg til slutt, da, som de andre, sier litt om utfordringer, muligheter og dilemmaer. Der skifter vi. Først altså, bare for å fortelle hva jeg mener med ordene jeg bruker. Arktis er et enormt område, og det kan defineres på mange måter, men en måte å definere det på er å si at det er området innenfor polarsirkelen, som er da markert i gult her. Dette er et veldig stort område, som er stort sett hav og stort sett tomt. Nordområdene, slik vi snakker om i Norge, og man sier High North i NATO, er den europeiske delen av Arktis. Og det skiller seg på mange måter fra resten av Arktis, både klimatisk, men også mest betydningsfullt i form av at det er veldig mye aktivitet i denne delen av Arktis. Og dette er det viktig å ha med i mente videre i forelesningen, eller altså i denne foredraget. For betydningen har endret seg over tid av altså Arktis som sådan, og nordområdene spesielt. Foruten det innenrikspolitiske, som alltid har vært viktig i Norge og de fleste andre land i denne regionen, så var det under den kalde krigen det sikkerhetspolitiske og militærstrategiske som var viktigst. Men også denne betydningen endret seg. På 1950-tallet så var det mellomdistanse bombefly fra USA som fløy inn via Grønland og Island som var det viktigste. Og da hadde også Norge en viktig rolle som støtteområde for det. Her vist med de oransje linjene. Med utviklingen av interkontinentale missiler og fly så forsvant denne betydningen utover på slutten av 50-tallet, begynnelsen av 60-tallet. Og ble erstattet av en mer varig rolle knyttet til etterretning og tidlig varsling. Oppbyggingen av den sovjetiske nordflåten fra 1960-tallet brakte imidlertid en ny dimensjon. Denne flåten ble over tid ikke bare en trussel mot forsyningslinjene over Atlanterhavet, men også kjernen i den sovjetiske anslagsevnen, slik antydet med de lilla linjene her på kartet. Denne militærstrategiske betydningen nådde sitt høydepunkt på 1980-tallet, delvis for NATO, men særlig for det strategiske forholdet mellom USA og Sovjetunionen. På 1990-tallet forsvant denne militærstrategiske betydningen imidlertid ganske raskt, og tiåret var preget av fremveksten av samarbeid, hvorav Arktisk råd, som kom til i 1996, har vært den som har hatt lengst betydning. Her representert ved Polarreven og kartet som er dets logo. Årtusenskiftet og årene etter brakte imidlertid ny internasjonal oppmerksomhet mot regionen. Først i form av oppmerksomhet mot olje- og gassforekomstene, men også senere andre ressurser. Deretter en økende bekymring for klimaendringene og miljøkonsekvensene som det hadde i regionen, men også videre. Ismeltingen brakte imidlertid også en økt interesse for shipping, trolig først gjennom Nordøstpassasjen, som her er markert med gult. Den økonomiske betydningen av Arktis vil sannsynligvis øke i årene som kommer. Men i motsetning til inntrykk man kan få i en del av mediedekningen, så er det altså ikke noe nært forestående Klondike i regionen. Det vil ta tid å utvikle, og det er ikke sikkert at den blir så viktig som mange tror. Den viktigste konsekvensen imidlertid av denne økonomiske oppmerksomheten mot Arktis og områdene, i mine øyne, var at den trakk inn nye aktører, og herunder særlig Kina, som jeg skal komme tilbake til. I 2007 så kom det et nytt skifte i Arktis, og det var knyttet til endringen i russisk sikkerhets- og utenrikspolitikk, som ble veldig tydelig akkurat det året. Som Rolf nevnte, så er Russland en supermakt i Arktis, og litt som i Norge så klinger det godt innenrikspolitisk og hevder russiske interesser i Arktis for russiske politikere. Og
russiske ambisjoner om å være en stormakt i verden får selvfølgelig også uttrykk, et tydelig uttrykk i Arktis. Det dårlige forholdet mellom Russland og Vesten, kombinert med den militære betydningen nordområdene har, har altså brakt tilbake den tradisjonelle militære misjonen som vi kjenner igjen fra den, i hvert fall i mindre grad, men altså vi kjenner den igjen fra den kalde krigen. Så det vi altså står overfor i dag er en slags hybrid blanding av litt gammelt og litt nytt i Arktis som sådan, men i særlig da i nordområdene som er den mest aktive delen. Og dette gir både utfordringer og muligheter, og noen dilemmaer. Og jeg vil særlig trekke fram tre utfordringer. Kombinasjonen av åpning, økonomisk og militær interesse har gjort Arktis som sådan mer vanlig i global forstand. Altså det har blitt en region eller en del av verden på en annen måte enn den har vært tidligere. Igjen så står nordområdene i en særstilling fordi det er der det er mest aktivitet. Og spenningene mellom stormaktene, som flere talerne har vært innom, kommer til uttrykk også i denne regionen, og konflikter som oppstår andre steder kan spre seg til Arktis. Og de to neste punktene på lista mi er knyttet til dette overordnede punktet. For nordområdets militære betydning medfører jo at ikke bare en økt russisk militær aktivitet, ettersom de har fått mer penger til å drive med det, men også økt alliert militær aktivitet. Jeg trenger ikke gå inn på det, fordi både Rolf og Karsten har jo snakket om dette her. Jeg skal bare legge til at den tidvis provoserende militære aktiviteten, eller adferden man ser fra russisk, særlig fra russisk side, men også noen ganger fra vestlig side, ikke er noe nytt. Det så vi også under den kalde krigen. Og det nye som har vært antydet sammenlignet med tidlig, er at man har en mye sterkere økonomisk dimensjon, og at den har involvert flere nye aktører. EU er til stede. Jeg kan også legge til at det er fint, også et nordområdeperspektiv, når Norge ble medlem av EU, siden alle andre har sagt det. Men også en rekke andre land rundt omkring i verden. Og det bringer en del utfordringer, hvorav jeg trekker frem en, og det er at Arktis nå inkluderes, særlig tydelig under Trump, men også sannsynligvis også under Biden, i det man kan kalle den amerikanske oppdemmingspolitikken overfor Kina. Og igjen vil dette få mest tydeligst uttrykk i nordområdene, for der det skjer ting, og USAs press mot Danmark knyttet til Grønland er et eksempel på det. Jeg vil imidlertid hevde at Arktis og nordområdene har minst like mange og minst like viktige muligheter som det er utfordringer. For det vi ser er at til tross for spenninger og mye skriverier om mulige konflikter og sånn, så er altså Arktis preget av samarbeid. Det er en region der ikke bare de fleste statene rundt, altså de demokratiske statene, har felles interesser, men hvor det er altså interesser de deler i stor grad med Russland. Og mye tyder på at Biden-administrasjonen, som Obama-administrasjonen i sin tid, ser mot Arktis som et område hvor man kan få til et samarbeid med Russland basert på felles interesser. Og et sånt tema er klimaendring, som Karsten allerede nevnte. Videre er Arktis en relativt velfungerende region med sterke stater, velfungerende internasjonale institusjoner og bred enighet om at en regelbasert verdensorden og havretten spesielt skal ligge til grunn for samholdet eller samarbeidet mellom statene der. Og vi skal ikke lenger enn til Middelhavet for å finne langt mer kompliserte maritime problemer enn det vi ser i nord, for ikke snakke om Sør-Kina-havet. Det er altså gode muligheter for å holde fram Arktis som en modell for hvordan utfordringer i maritime regioner i andre steder i verden kan møtes gjennom samarbeid. Oppi dette hele så har Norge særlig store muligheter, kan man hevde. Norge har lang erfaring med samarbeid med Russland, både om fiskeri, søk og redning, atomsikkerhet, miljøvern og tillitsskapende tiltak. Forhandlingene med Russland, som førte fram til grenselinjeavtalen i Barentshavet, er et eksempel på det. Det samme er den oppdaterte INCSI-avtalen som kom nylig, som et eksempel på en fremtidsrettet lavspenningstiltak, gjennom at den nå omfatter både ubemannede fartøy og laservåpen. Denne erfaringen og kompetansen gir Norge muligheten til å spille en konstruktivt skapende rolle i nord. Sånn sett så kan man litt flåsete si at Arktis på mange vis er et ishav av muligheter for verden og for Norge. Det er imidlertid en del dilemma her. Om Norge skal spille en sånn konstruktiv rolle, så vil det kreve vilje, men det vil også kreve kløkt og godt diplomatisk håndverk. Fordi Norge må vite å balansere disse utfordringene og mulighetene. Og igjen så er det mye som har vært sagt tidligere her, som jeg trenger ikke gå så langt inn på det. Både Rolf og Karsten var inne om dette her med balansegangen mellom militær aktivitet, både på vestlig og på russisk side. Hvordan skal man finne en, på å si,
et godt nivå på det, sett opp mot lavspenning og felles interesser som Norge ønsker å vektlegge. Et annet eksempel er hvordan man skal balansere ønsket om å starte opp tillitsskapende kontakt mellom de militære i nord med den fellesallierte enigheten som man har hatt etter 2014 fra å avstå med praktisk samarbeid med Russland. Og det økonomiske planet, så møter Norge den tydelige amerikanske politikken mot Kina også i nord. Og også der kan vi komme da i skvis mellom norske økonomiske interesser og en verdibasert konkurransepolitikk fra USA. Litt flåsete sagt mellom laksebaroner og menneskerettigheter. Dette er dilemmaer som både denne regjeringen og fremtidige regjeringer vil møte. Så da kan dere spørre om de to dyktige damene som kommer etter oss om hva de mener om det. Takk for meg.